Velkommen tilbake til ny vlogg. Nå har jeg fått nytt vloggestativ, så jeg litt uvant. Planen noen det å få fikse bremsene på Caddyen. Nå det dag 2. I går så fiksa med filter og alt etter det. Den videoen blir lastet opp i dag. Så i dag så skal jeg få hjelp av Henrik. My man. Så blir det bremse. Vi må bytte olje og oljefilter. Det har jeg glemt å ha sagt. Og så skal bilen være helt på stell. Da er det bare tut og kjør. Det er bare jeg som har lyst på fjelltur og fisker når jeg ser ned på vannet her. Hvis noen lurte, så ble vi pranket av en kollega på jobb. Vi kjørte jo i 20 minutter med den her uten å bevisste noe. Da fant vi ut at ja, men da lar man bare henge. Enkelt og greit. Hvis det er noen som er på utkikk etter en ny bil, så kan du få kjøpe den her skjønnheten her. For hele 7000 kroner. Ta kontakt med Henrik Borge. 7000! Inni her tenkte vi at vi kunne stå og skru i dag. Det var grei plass og helt greit med lys, og det var for tett for regnet. Og hadde regnet skikkelig mye hele dag, det er jo typisk. Så jeg tror det går kjapt å råde egentlig med å få bytte det vi trenger nå. Her er jo faktisk fjørner til Audien. De kommer nå til å vare på hvis ikke jeg får godkjent Audien. Med senk før en eventuell visning eller kontroll. Finner du jekken? Nei. Nei? Det blir jævlig bra. Siden vi ikke har den trofaste biltema-jekken vi pleier å ha, så må vi bruke en sånn her Widowmaker. Så de kaller det på intranetten. Men jeg gidder jo ikke å sitte og sveive, så vi skjærer av på den her, og så setter man rett inn i drillen, og så kjører vi den opp og ned på drillen. Ja, ja. Det er greit. Jeg er med. Ikke tenk på det. Vi har det på film hvis det skjer noe uansett. Ja, herregud. Du er da en god unnskyldning til Lars. Ja, det er helt sant. Det blir en jævlig kul YouTube-video, men vi kommer ikke på jobb i morgen. Hva da? Sitt fast under bilen. Ja, sant. Han har du vært med. Han, ja. Han har skjønt det. YouTube-kommentarfeltet. Hvorfor brukte du ikke kappskjermen? Ja, fordi det er det som står på, og jeg gir faen. Og så er det forresten jævlig hardt stål dette her. Mamma, han er av nå. Fikst. Strøk igjen. Test han etter. Haha! Kjør på aksjonen på ditt arbeidste! Fy! Biltema. Kvalitet framfor kvantitet. Det sa han da. Ah, jeg har midt i jackfest også, vet du. Sant? Sånn. Inn på festene sine og alt. Å, kom her.
206, 110. Ja, ser ni med ut? Ja, det är den här som provat att hundlädde mitt hela tiden. Ja, det är kraftig. Ja. Jag går bak här, jag bara sånt. Men faktiskt, jag lyfte honom upp och jag tog snappar av honom. Jag glömde att filma med kamera. Ah, han är uppe. Men jag står och ser på, du har inte begynt att skru här nu, Henrik. Men du kan ju för mig begynna att skru själv. Ja, det är gött. Nej, så då de börjar med nu. Det är att få av kalipparen här, få av bremskjövor. Nej. Och så få byta bremsen som står inne. På hjemme kalipparen, ny kjövor, färdig. Är ni? Yes. Det slöjer att där bremsna blir varm. De hänger så bara fan. Så här, här kommer lite kjevo av våg. Det var flott. Satt godt der, ser. De var ganske krispe, for å si det sånn. Crispy? Det er sikkert fordi jeg var så jækla varm. Ja. Nei, kødder du? Nei. De er nesten sveist fast. Skal vi finne en flat igjen? Ja, helst. Ja. Det ligger vel etter en eller annen plass i området her, tror jeg. Kan du ta alle de der? Pipene som ligger der. De ligger rett her. Nei, der. Takk. Å, kom igjen. Det där, ja. Det går inte bara det. Där har vi han. Det var inte akkurat det jag ville fram till, men där har vi han. Ish. Sån ska beläggen dina inte vara. De ska inte detta i hejarna. Det ska inte vara sån. Detta är säkert hardare än titanium. Mm. Du har sikkert skutt dette her, og så hadde kulofløget tilbake og truffet deg selv. Og vel å merke grunnen til at vi slash Henrik er litt hardrent, det er egentlig bare fordi at alt skal bli fast. Det er bossalt som står på nå. Men du, Henrik? Ja. De gamle bremsekalipperne, de skal jo tilbake i retur. De skal i retur, så de må jo være litt mer forsiktig med enn rest. Det er en ting hvis du kjøper bremsekalipper og sånn hos, jeg vet ikke hva for Mekonomen og Bilextra, og dekk og deler og sånn, så får du pant på de gamle. Jeg husker ikke helt hvordan det funker det på råd som jeg har kjøpt nå, men du får i hvert fall pant på de. Så bare ta vare på de, og så sender du de tilbake i original esken som du fikk til. Får du den løs? Ja, faktisk. Det er viktig å huske på at når du får helt nye bremseskjever, så er det en sånn her hinner, eller belegg på skjever som gjør at den ikke skal ruste når den blir levert. Og da tar du egentlig bare litt bremserens, og så bare vasker du godt over skjever.
Så nå tar han egentlig bare ut de gamle gliderne, og så smører de med de bare opp igjen, egentlig. Det som stort sett skjer er jo egentlig bare at det går hull på pakningen, og så kommer vatten inn, og så begynner de å ruste, og da begynner de å henge. Og da får du bremse så henger, egentlig. Så han koser seg med griset sitt borte i hjørnet her. Denne grisen er veldig fint akkurat dette her, fordi han henger noe jævlig. Og da er det viktig å huske på at skal du bruke gris, så bruk en som tåler varme. Da blir ofte veldig varmt med bremsene. Så må du bruke en som er vannfast til en viss grad. Ja. Sånn at da, fordi hvis de skulle feile de der pakningene, så varer det litt lenger i hvert fall. Da Henrik sa. Monterer du, og så bare må du få dratt pakningen der på, ja. Ok. Er det den som skal være på ISO? Hvis det var lengre forskjell. Ja, tror jeg. Eller så har jeg lagt i for mye gris, men det får være neste eiers problem, skulle jeg si. Men det er jo deg, eller meg, eller ja, han går ikke så langt, skulle jeg si. Jeg tror bilen bruker før de bruker. Sånn. En sånn slow-mo, så vi bare får litt sånn seksuelt inn. Det er bare for lite. Faktisk. Sånn. Nydelig. Da gjenstår det egentlig bare å montere, da. Er det ikke? Det er alltid vanskelig å filme til dere når jeg og Henrik skrur, for Henrik han skal bare ting ha gjort, og jeg har lyst til å filme det. Så det blir litt sånn her gammelt. Det er sånn episk dilemma, sant? Skal vi bli ferdig så jeg kan legge meg til VT10 i dag, eller skal vi sitte her til klokka 1 i natt fordi at Nikolaj skal ha bra footage? Bra footage, stemmer jeg for. Vi har alltid sånn som et gammelt ektepar at vi diskuterer og styrer på, men vi får det jo gjort da, og det blir jo video til dere også. Henrik, kan ikke du forklare hvorfor du bruker kobberpasta? Jo, sånn enkelt og greit at hvis vi skal være så uheldige at vi må skifte bremse på denne en gang til, så kommer det lettere ifra hverandre. Ja. Så det er egentlig bare, han er der egentlig for å hjelpe å holde, men samtidig at det skal være mulig å få av, ja. Men bruker du det på skruer og mutter og sånne innfestninger, så er ikke vi venner. Så enkelt er det. Fordi der hører ikke hjemme på meg. På bolter som skal skrus fast. Nei, det har jeg aldri gjort. Da var vi endelig kommet oss hjem. Vi fikk bytte bremsene bak og sånn, og så ble klokka rett og slett så mye. At oljebytte da får bli i moro. Det blir litt sånn dag for dag, men vi gjør bare det beste ut av det. Det er mye annet som skjer også, både for meg og han, og lange dager. Så blir det som blir. Men jeg håper dere likte videoen. Som sagt, jeg er ikke noen mekaniker. Henrik er litt mer mekaniker enn meg, men takk for nå, så snakkes vi. Husk å abonner.
Ha det. Peace out.